Damer, vi må bli ferdige med eggene til i morgen. Siste tre! Siste tre! På et hemmelig sted langt inne i skogen. Det gyldne egg har valgt. Jeg blir kanskje mestrare. Den byharen der! De passer på at alle barna får påskeeggene sine. For unge harer spesialopplæring. Hvis du vil bli mesterhare, så må du lære deg å bli ansvarlig. Jeg skjønner. Men fienden er ikke langt unna. Dette er fremtiden. Vi skal gjemme eggene, og så blir vi elsket av alle. Fordi vi er så elskelige! Jeg kan hjelpe dere. Men du er jo hare selv. Jeg kan få tak i eggene. Dette er Høneberget. I morgen stjeler vi alle eggene derfra, og på påskeaften knuser vi dem. Nå er det på tide å prøve noe nytt. Kraftforsterkeren. Vi kunne virkelig tenkt et hjelp, altså. Men ikke av en rev. En rev på Høneberget? Hvis du kan lure fienden inn og samtidig gi slipp på frykten din. Hvis du bygger tillit sterk og stor, vil kraften følge i den spor. Stoler du på meg? Absolutt! Kanskje må en rev nå slå seg sammen med en hare for å kunne redde påsken? Sammen! Sammen! Å, du er jo helt til å hakke opp! Agent Max. Prøver du å knuse eggene mine? Du har jo ikke noe mellom de harøra! Stenga! På kino nå!